dreier seg om sentralteatret i Oslo, som har hatt suksess med forestillingen Terapi, terapi. Det en slags sjelegranskende terapeutisk seanse, hvor man blant annet trekker i tvil om hvorvidt ærlighet varer lengst. En egenskap som settes meget høyt, det ærlighet. Jeg setter alltid pris på et ærlig menneske. Det lønner seg å være ærlig. Ærlighet varer lengst. Ærlig talt. Hvis man tar dette alt for bokstavlig, kan det gå en veldig ille. Særlig i den livsviktige kontakten mellom kjønnene. Hei! Hei! Jeg vil ligge med deg, vil du ligge med meg? Det er det frekkeste! Vel? Hei! Hei, hei! Du, jeg vil ligge med deg, vil du ligge med meg? Hva er det, Luder? Ja, jævla sklie. Hore! Også ved mindre drastiske anledninger gjelder det å unngå ærlighet. Hei, jeg lurte på om du var opptatt i kveld. Det hun ikke. Sannheten at hun ikke har ønsket noe annet i de to siste ukene enn at han skulle be henne ut. Men hvis hun viser det... Ikke det hele tatt. Jeg er veldig ledig hver kveld. Jeg lurte på om jeg kunne få be deg på middag, men det passer sikkert ikke det. Men så festlig. Dette har jeg gått og drømt om i flere uker, altså. Tenk at du endelig ba meg ut. Hadde du ventet flere dager, nå tror jeg hadde bedt deg i stedet, du skjønner. Jeg liker deg nemlig så veldig godt. Ja, det var jo artig å høre. Ja, hvor skal vi gå? Nei, gå. Vi kunne vel stikke ned i boden på hjørnet og ta en pølse. Du skjønner, jeg litt opptatt i dag, men jeg slår vel på tråden en gang. Hei, hei! Ja, hennes ærlighet gjorde han totalt forvirret. Han hadde ingen som helst erfaring i å håndtere et ærlig svar. For å ha fremgang i etableringen av partnerskapet, gjelder det å dempe sin ærlighet. Hei du! Hei! Du, jeg lurte på om du var opptatt i kveld. Yes, hvordan det? Jo, om jeg kunne få be deg på middag. Nei, jeg har forferdelig mye å gjøre, altså. Og den liten stund kan vi rive deg løs. Og det er du veldig artig, altså. Jeg vet med et sted hvor de virker av god mat. Skal vi si klokken 7? Nei, kan du ikke prøve å ringe sånn cirka 5 på 6, da, så skal jeg se om jeg kan komme fra? Å jo, tusen takk. Å, den satt! Nei, etablering av partnerskap er meget vanskelig. Ja, hvis man for eksempel stiller seg opp på et gatehjørne og spør hver eneste dame som går forbi. Hei, du, jeg lurte på om jeg kunne få invitere deg på... Nei, men det er sin navn, da. Ikke det, ja. Morgenfrøken, kunne jeg få invitere på en liten... Men jeg vet ikke noe! Hei, du, kunne jeg få be deg på en drink, eller? Nei, nå får man ikke gå i fred på gaten en gang. Jeg vil ikke på det tiden. For å løse dette problemet så har man lokaler der det tillatt å ta kontakt. Ja, der det til og med tillatt å berøre fremmede personer av det motsatte kjønn. Får jeg lov å klemme dem, frøken? Ja, gjerne. Åh, det var godt å klemme dem. Ja, men det var hyggelig å høre. Skal vi gå videre? Nei. Det ville være alt for enkelt. Dessuten vil du snart bli betraktet som en trussel mot en offentlig moral. Nei, men hvis man samtidig som man klemmer, beveger seg, mens man lytter til musikk, ja, så da er det akseptabelt. Strangers in the night. Ja, kvinnen antas å spille en passiv rolle i etableringen av partnerskapet. Etter noen minutter kan man bytte klemmeobjekt. Change partner! Change eller dame! Something in your eyes was so inviting. Something in your smile. Ja, hva driver det sånne litt av snelle som deg på meg? Jeg er bygningsingeniør. Du, hva
driver du med deg? Jeg mener, når du ikke her og danser. Ingenting. Overhovedet ingenting, altså. Det bra. Sånn skal det være. Ja, takk for dansen. Får jeg presentere vår yngste på kontoret? Vi ute på... Dere, nå skal vi se hvordan det går hvis man viser engasjement i samtalen mellom all klemmingen. Jeg så forbanna! Jeg så sur på dette møkasamfunnet! Dette sinte mennesket befinner seg blant fremmede på et torv. Ikke dere forbanna? Jeg forbanna! Jeg hater dere dritten! Han gal, syk, full! Aggresjoner forkastelige når det gjelder noe vesentlig. Jeg så forbanna på samfunnet. Jeg hater politikerne. Skatten tar alt. Det urettferdig! Spør av mine! Men hvis aggresjonene gjelder noe uvesentlig, da går det bedre. Jeg så forbanna på dette fordømte møkkaværet! Ja, Hele fellesfellet! Det finnes imidlertid en sunn og sosialt akseptert måte å få utløp for sine aggresjoner på, samtidig som man får tilfredsstilt sitt behov for fellesskapet. Unnskyld. Nei, men ikke gutt da, for helvete. Kjenner ikke vi hverandre? Nei, da, det gjør vi ikke. Nei, men da tar jeg feil, la oss få unnskyld da. Blei da bak da. Ta den jævla! Flytt eller la du gå et støtt inn! Jesse navn, du for bærtul eller? Nei, men ikke så klipp! Slutt da! Som dritte kransnø! Og der fikk jeg tenke! Herlig! Skjønt! Nydelig! Jeg tror jeg doner det! Endelig! Hei!